Ja. Det der var kanskje kjente toner fra tidlig 80-tall. Det var nemlig Second Floor som hadde en låt som hette for Etsy. Da var det sånn cirka tidlig 1880, 80, 82, 83 folk rundt og greit der. Jeg tror jeg satt mikrofonen sånn der. Går det bra? Ja. Jeg har med meg en liten sånn papirlappe der. Ja. Og veldig mange tror at det er en vanlig papirlappe. Ja, det kan det være. Det kan være et ark. Ja. Det kan være et papir. Ja. Men faktisk så er det en ordentlig hatbrev. Hjertelig til stede. Først og fremst, rockelig til stede, alle punkere, rommeskiva, kjeltringa, slabbedaska, mel uten kjetting, fisk, lagerbeta, hjertelig til stede! Applaus! Øvrige som har tatt seg fornuft og løst ut billett for å nyte denne intime og personlige musikalske kosestund! Vi skal nyte musikalske perler fra Steinkjers metodiske verden. Vi tar et oppgjør med våre forfedre. Våre forfedre som trodde at Jula Bo, Karl Skjeven, Tord Skoglund hadde stengt alle grensa. Å nei, de tok da så inderlig feil. Nordberg, de kan bare leske seg med sine søte svisker og trekke så mange publikummer de bare vil i konsertet i ny og ned. Jeg tror det koker her, så vi sier at det koker. Det er en stor glede og nære. La meg derfor få lov til å presentere Hattkallen fra Hattfjelldal! Hattkallen fra Hattfjelldal! Først ut på Stortinget, ta godt imot Kristin Dahl! Det er kanskje ikke alle sammen her som kjenner Dahl, men han er et arbeidsjern av rang! Ja, applaus, Dahl! Dahl er liksom medlemmet som utgjør selve limet i bandet. Han har offret alt for hat, det vet jeg. Kan vi få en liten slå på deg. Stopp på deg. Ja. Kjempe. Applaus! Som jeg sa innledningsvis, Dahl har offret alt for hat. Siste han gjorde, han donerte sin høyre hjernehalvdel for å skaffe penger til det siste albumet! Herregud, hvordan det skjedde ute i gangen! Men hat står ikke bare av ett medlem. Vi har flere medlemmer i hat. Neste mann på lista. Vi tar den litt sånn meladonsk, melakonsk, meladisk, meladisk, ja. Vi tar den litt meladisk. Har du hørt en gang at de munneløse sang og de fingerløse spilte på gitar? Ja da! På gitar! Ta godt imot Thomas Josef!
band består ikke av to personer, men jeg har fått hørt det at en orkester må ha minimum sju. Så vi tar neste person på tangenter. Ønsker vi velkommen til Kenneth Hitler. Kenneth Hitler skal skrives med stå på! Kenneth Hitler med stå på! Ja, du har fått applaus. Kenneth Hitler med stum H. Han lot seg frivillig lobotomeres kun for å bevise at musikk ikke sitter i hodet. Siste album tyder kanskje på noe helt annet. Du må spille sånn. Det flere medlemmer I bandet. De kommer etter hvert, men jeg har bare lyst til å si en liten ting her. Jeg skal bare nøste opp en floke her. Sånn. Da god gammeldags floke. Bam, bara, bam, bara, bam. Den skal vi ikke ta. Men det en her I dag som har utviklingslag. Jeg skal ta gift på morgenskvisten. Ding dong skal kjekke klokka slå. Ba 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 Vi må ha med oss en innert medlem. Så da tenker vi at vi på bass har vi Thomas Stockholm! Kanskje ikke alle som kjenner Thomas Stockholm like godt som meg. Har lyst til å ha en kommentar til det? Han kjenner det. Ja, det var trillig. Han helt enig. Historien. Jeg var på wikipedia.no og kikket litt I gang og søkte på Thomas Stockholm. Og da fant jeg ut følgende. Han hadde en traumatisk barndom. Hvor hans musikalske bestefar ble beskyldt for å være bassist under krigen. Vi snakker vel da om andre på en side, tenker jeg. Lykke til. Thomas Stockholm! Men jeg synes det på tide at vi må dykke noe mer instrumenter I bandet. På strenge instrument, på harpe, har vi Robert Hofstad! Robert Hofstad musikalsk begavelse. Han turnerte I en lang periode med Grand Prix-vinnerne. Og glam-rockerne Voi Voi. Stemmer ikke, Robert? Stemmer ikke at det var Voi Voi du spørte sammen? Det var vist det. Ligvem? Vestham? Vestham var det. Vestham. Det samme Vestham. Nå spiller du I en annen divisjon. Det du I dag, tenker jeg. Yes! Kjære publikum. Sist, men ikke minst. På singlet. På vokal har vi Remi Fjellvikå! Han nær slekting, og den like kjente arten, kortnebb gås.
Jeg tror det veldig viktig at Fjellvik Gås og Kortnapp Gås ikke forveksles med den homofile arten Fjellvik Gås. Fordi de hekker jo stort sett i samme område. Ja, jeg tenker da på Vellamer. Smoke it in your eye. Det er med hjertet på Ratestaden. Var det nynorsk? Nei, herregud. Men det er i hvert fall med hjertet på Ratestaden. Og med svuls på hjernen, jeg bøyer meg i støvet, tross alvorlige allergiske plager. Så kjære publikum, gjør dere klar. Fasten sittbelt. Vi får nå et møte med virkeligheten. Et hatoppgjør med tidligere Grand Prix-vinner Oppere. Ta derfor godt imot, direkte fra andre sida, nærmere bestemt under brua, Pomfrimåsans store beskytter! Publikumsmagnetene, en rungende applaus og en integrerende klappsalut til Hannes Ødegaard! Oh yeah! Svek i natt, er du nabot som Gud? Svek i natt, er du nabot? Singer boy, men jeg lurer på hva du heter, bro. Ai, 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 ai. Skriv i nasken her utenfor i år. Og bruker du selv ikke alt av det var svar. Svekt i natt, svekt i natt. Svekt i natt, er du nabalt av ditt? Svekt i natt, er du nabalt? Blir jeg svett? Er du svett, så blir jeg nabot! Ai, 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 ai! Ai, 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 ai! Skiller i mennesken er en ryd for jord! Bruker du kjøk og damer av snår! Svett i natt! Svett i natt! Svett i natt! Svett i natt! Nabot! Svett. Er du svett, så blir jeg nabot! Na, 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 Han er inn fra Åsen, som heter Kristian Mossing.
Han skal bli kreditert for det. Han kom dit I kom hjem til meg 1989, skrev sangen, forsvar, siden ingen sett den. Målo, du en mann, altså. Ja, og så har vi Kuyo Målo. Han flink kolonel. Det eneste sang. Men! Han tar jo... Startet jo I 1988 som en spøk nærmest da på gutterommet til der. Og mora har flere, skal jeg si det sånn. Men det jo litt mor med hele. Du kjenner vel, du føler ikke med Thor Vidar og dem. Du vet ikke med dem. Du vet ikke med dem, du. Da vil jeg komme til. Det sa at jeg som sa på 2006 og sa til året seg. Nei, altså, ja, det kan man gjøre. Tenk til meg å vinne, vet du. Men det er Ola, vet du. Ola må vinne. Akkurat det gjør du. Ja da, så visste jeg at vi kanskje var ute vidt horisonten da, og skal komme tilbake til seg der. Så traf du folk som Lischil. Det var spesielt, altså. Ja, visst är det en småkul från första gången. Men det ska gå till han. Och så var det så då att muttern har ute så här sett oss skriva på det här taxan igen. Nej. Har tagt dem lukt I på den där. Ja, jag gjorde det. Jag gjorde det, jag gjorde det. Och så sa jag ska hjälpa dig då. Sa, trodde hur att han sa, men du sa jag ska hjälpa dig. Han sa, det skal ikke nei, for det får du til selv, men vi lager en sang da, som vi kjøper direkte. Startet på 80-tallet, så ble det mye røyt med. Dukker og briller, da.
Så var jeg jo ute og for da, vet du, og fastet litt av det, og så var Handen, og så tror kanskje at Handen en person, men det var faktisk ikke en kassetballer som het Handen. Handen var litt spesielt, det var bare å skru opp farten på noen spartene. Og det var da, vi skal komme tilbake til at vi tør å gripe inn alt det der, men det var da det ble spalt inn at, jeg vet ikke hva skjedde i gangen, det var da det ble spalt inn på Handen da. Og det viste seg i ettertid da, at det var 74 stykker i det rommet. For alle var der, og mora til der sa, det er bare så fjern ut i gangen. Det var ikke sånn, for det var jeg og der, og en til som var der, det var kakekvann. Og så det, og etterpå så tror han da en mor som er hekla og så videre. Men det skal ikke han, det er ikke rikket opp i det. For han hadde hekla, ikke? Det var, han hadde ikke hatt å kjøre bil, men hekla, da du skjønner meg. Og bare skjønner meg etter kort, så ble mutteren immun mot Handen. Så, først da så kom vi inn på rommet, vi var... Jeg vet at Handen står der, ikke? Nei, det var bare Handen, da. Men, han ble knept av Johanne Hammerborg. På en fest, du tok Handen, tok karateslag på han, spent bort i hjørnet i kroken sin, og der var han der også. Handen gikk til døden oppe i Ungdalen 1989. Ja, for det skulle omstå altså 2,90 da. Ja. Dugge på brillene. Oi, nå skjønner jeg. Var det? Ja, ja. Mens vi venter på Brosves med forbannet dårlig til å skifte renga, så går jeg tatt med allsang. Gitar... Var jeg med, Brosve? Hei! Ja, måtte jeg med seg, så må jeg skifte renga før jeg spennet. Ja, ja, men for å si sånn, bare for å ha klargjort, altså, vi har alt da. Og hvis det noen som liker tjukke mann her... Det mannerom og kvinnerom. Noen som liker tjukke mann her? Ja, det er det, mennesker. Så jeg bærer å se fra, altså, for da vet jeg at han kjøper ut, den er ganske tjukk, altså. Så nå tar han her, altså. Takk takk. Men søskebarnet er ganske tjukk, men han er så gifta. Så... Han kjører ikke da. Sånn er det. Ellers så er min sol. Det var bra. Det er flaks. Har du betalt ord i kroner, dere? Det er spesielt. Det blir spesielt å sange av. Vi ønsker Lasse Lasse hjem fra Hemorinene. Men nå er det å sjekke trenda. Han er kommet til Børge på Moi, og Martin er jo alltid at du er helt fra så hat. Da var jeg ikke mer. Da har vi gitar, ja. Da skal vi fortelle om Lasse Sand, som heter den nekrofil kjempehjøgge. Det handler om en gud som er liten og er glad i å gå på kjøska og kisse deg, ikke noe? Nei! Men da får du tvunnet på Lasse Sand, du. Jeg bestaler Lasse Sand opp den prøvende år igjen. Jeg hører på en kjempehjøgge.
kom tilbake til det på lavene og sånn etter hvert da. Rolig sammen for oss i tingene og sånn. Det skjer. Nei, det er det. Klart vi må fyrre her. Jeg har vært så usikker, men som jeg så ikke synes, så er det så mye godt. Så jeg tar kanskje opp av ferie. Men han lever, og Lysien er sånn. Lysien er 1,50 på strømmelass nå. Og det er med moms. Jeg vet ikke hva du hører. Så faen da, varme seg. Det er noe sammen med Lysien. Det er noe sammen med Lysien. Det er sammen, altså. Nå skal vi bare rope at han har drikket inn i bra der, da. Elsker Lysien! Hvorfor det? Jeg er for liten. Jeg er for liten, for at du har en liten kuk, og så elsker kukken din, da. Ja, det er litt fint. Småkukken forklager øya. Sånn som det er Lysien. Artig! Fiffi! Det er fiffi. Men, ja, det er fiffi, ja. Det er fiffi! Ja, vi har... Ja, det er så fiffi. Ja, det er så fiffi, ja. Ja, vi har... Altså, mora mi, da. Og så lysbroren min, sier han Lysien, som sitter borte i kroken, for da skjer den dugge på hyllene. Han har en mor Anna, han er mor mi også. Og hun er ikke snøv, altså. Jeg var nødt til å skrive sang som er fra mor din, for at det tok et kvarter da. Jeg vil gjerne få lese litt til dere fra den. For at når at mora mi, i en alder av... når jeg har vært i 25 da. Men... men mora mi sier til deg at... Det verste jeg vet er det hiv- og kastmentaliteten. Det kaller jeg blanding av ordtak. Altså, hiv og kast, det er ikke noe som heter det. Hiv, altså, hive og kaste, ja. Ja, det er flott. Og så sa at... det går ikke an å være her. Det går ikke an å heite Harald, det er bare en neger hjemme. Det går ikke an. Ja, men jeg heter Harald, nei, men det er ikke neger. Det var en neger, nei, nå i hvert fall stål på han. Ikke stål på han, Harald, det er en neger i hvert fall. Hvis jeg satt en neger, da, for jeg heter ikke neger Harald, da. Nei, jeg vet ikke, jeg har også en neger. Nei, det er ikke, han er ikke, nei. Det var ikke stor på. Og så sa han til meg, skal du drikke brennvin igjen? Skal du drikke brennvin? Ja, fest nå med gutta, Hansa i mammas bord og sånn. Nei, det var i hvert fall ikke... Ja, Hansa er det. Ja, det var i hvert fall blande litt, da. Blande brennvin, da. Ja, for det er lurt. Da tar ikke en dobbelt lang tid å drikke seg på, liksom. Så... Men det har vært gjort siden 1984, altså det går bra det. Det var i 2005 da. Spesielt. Og så har du, hva var mer å sa da? Du sa så mye rart at du... ja, drift og drift kan jo bli dårlig. Det er så dumt å si. For det er best da. Ja, ja, i hvert fall Moli! Moli da. Resten av bandet med dem om jeg tenker da, det er at jeg ordner meg Libak til Pera. Libak, kom her. La fra meg. Kom her. Hvor er du? Ikke du, satt her. Det er du, ja.
Nå er livvakta med igjen. Her står du. Kom igjen, kom hit! Bare så for å se at... Altså, tanker at... Og det flere som melder seg. Ikke du. Nei, du kan sette deg. Dere søskebarn, du vet at jeg ufarlig. Du kan sette deg. Han skal gifte seg på henne. Jeg sa det om han. Ikke han. Ikke han. Gå vekk. Redd meg fra han. Fysj. Kom her. Her da livvakta mi. Så hvis det er noen som tuller med meg, så tuller dere med han. Ja, det er noen som tuller med meg, eller? Og hvis noen er i tvil, Remi står nå. Ja. Han setter ikke. Ja. Jeg tuller da. Altså, jeg mener det altså. Ikke tull med meg. Ok, gå og sette igjen. Jeg tar ikke noe kul for deg, altså. Verdens minste store verden. Nå sa jeg ikke at jeg var homofil da, men... Ja, ja. Vil du ha en liten kukk i rumpa, så skal du få den. Ikke noe med den. Ja da, jeg tuller bare. Tuller ikke med alle jobben, altså. Må ikke si til alle at jeg skal få kukk i rumpa, for da får du ut. Det ikke det som skjer, for å si sånn. Egentlig så ikke unplugged, han har hatt buttplugged, da. Sønn, flott, gi applaus for livvakta mi. Vi har laget en sang, det handler om å drikke seg full igjen, selvfølgelig, barnslig, Simon. Sven Børge, skikkelig sur for det. Ja, da kommer han igjen. Ja, han er opptatt her. Jeg har funnet. Her er han som har tatt singletten til Remi Brevikås. Kan du gi tilbake? Kan du ha litt kompis til nå, så får vi fullføre konserten med singletten til Remi Brevikås. Og så kom igjen, bytte døren. Jatta. Der har vi Remi i singlet og vokal. All right, Remi Vegas! Jeg er glad for det. Hvem stjal t-skjorten min på huset? Han skal se om det er sammen. Vet du hva det er? Ja, vi har satt en kveld alene. La meg omgå med en nære fullt tunga til 13.40. Og mens at barnetoget gikk gjennom huset, det blir så, altså, øyeblikket, det kan bare lengse, altså. Det er bare tull. Barnetoget gikk gjennom huset. Først med minste mann med storrommet. Og en på bas, og en på sigar bakers. 23 av en ung uten. Men så gikk Torvi der, da. Så gikk vi kveldet der og dem. Det er der og dem, da, faktisk. Når vi fant fyr ut og ringer, så er det dem, altså. Ikke for å la meg der, da. Nei. Så gikk den der, så hva er det helt for meg satt en tur videre? Jeg drev karsk. Ja. Så det har skjedd mye på 20 år her også, ja. Så tenkte jeg skrive en sang om det. Det var jeg som skrev, da. Ja, det er fint sang, da. Det er ikke en drikk som er uproblematisk, blandes i en kaffekopp. Eneste tilbehør er blant og svart. Du kan ikke om du må ta deg en karsk. Ja, du må ta deg. Blant oss
Kaš, muš, ju, kaš, baš. Hossa, baš ne! Så att det låter att ta videoupptag eller men sa jag att jag lyder honom alldeles. Det är bara monitor är helt konstigt bara. Så blir jag så lätt att nå av och så. Nå. Ja, nå. Nå. Ja, vet jag. Punktrang trommeslagare i kassan på Brix. Det handlar om någon som spelar tromma som sätter kassan på Brix. Och det är så tussigt att de tror att det är sån sång och sånt. Ja, det rekker opp hånda her da. Spørsmål fra salen. Spørsmål? Det er fiskar, men danser disco. Han er fiskar, men danser disco. Det er litt spesielt. Gå på det. Punkt rundt! Det var skynkelig, ikke vel?
Har dere fælt på CC i kveld? Jeg skjønner at blå var det fælt da, men det skjønner jeg jo. Det jo en lidelse. Det noe som skjønner jeg. Han kan ikke bli det her. Vi hadde en sånn tristsang da. Som egentlig en glasang, for at det ble litt egentlig. Han kan være fint som det er og blir drømmer fint. Han ordnet opp dere selv da, ikke vil lage en sang om det som skal døden. Og vi faen, han. Dømmen har ikke en døv. Så det er en døv, hvor er det døv? Ja. Men gjør det. Så vel det. Hvordan bygger han det, Rolf? Jeg lurer på det. Hvordan bygger han? Han sa. Dong, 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 dong. Ja, må du. Ja, hvordan? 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 Du jeg kysst og griner det du for du bare blir ut du rett på laken men du får ikke opp du lik sagt på og du kveldet av du får ikke deg for hjørne du får ikke deg for hjørne Videre på lista mi så står det at det er en sang egentlig om kjella. Kan noen vennes rette han den gassdøra, så jeg slipper ikke å gå inn på noen. Dorin, din tisse i vasken, vi ser det herifra. Vi går til vasken, vi ser det herifra. Ikke tisse i vasken, du vil ikke, det er ikke det jeg gleder meg. Jeg gleder meg ikke, kjell. Ja, jeg ser ikke det der nå. Jeg håper at dere vekser på dårlig kveld. Det er ikke mye å arbeide med. Du, det er ganske beskjed om vi finner hva du har vært til å vite. Jeg skjønner ikke helt litt for å ha noe som sier da. Jeg skjønner. Jeg har jobb på Lufthavn Bua. Det er litt lærere enn kåren,
resten er bytta ut. Og hvor det også? Jeg vet ikke selv, men jeg tenker... Han går ikke flere navn, kan du se. Ja, men hun har bygd av et skinn eller ikke, sånn. Ja, men disse vil ha gjevort, ikke? Nei, det rart. Men Ola verdens beste på kamera. Nå kommer han på, jeg. Jeg veste han ikke fra en plass, da. Jeg veste han fra en plass. Og så kommer han på det, og faen, jeg har sett det. Hva er jul? Og så er det han er jo den minste dvergen, vet du. Strengt å si dvergen. Det er jo Lichien, sant? Han har bare krystallisert seg som menneske. Men spesielt da. Skikkelig spesielt. Nei, på det. Jeg tror ikke at veggen druper, så er det Lishy! Kom på bakken da. Og så mest av håret tidligere. Hva var det snusende? Lishy, kom på! Ja, meg. Det er litt det. Men husk at du ser til gangen da. Men noen... De filmet oss noe sånn... Hatfestivalen var på hint da. Hatfestivalen! Hatfestivalen! Og så kom det liksom fra, jeg må ha bare fortalt, så kom vi ned der da. Jeg og en Dar og en Rolof da, og en Thomas Stokkan, og han, og Brosve kom ikke for å gitt seg. Så sa jeg, det er lurt. Nå står jeg her i bøst. Ja, og så sa de, så laget, det var sånn eksamen da, så laget en video. Så hadde jeg fått til seg en bok. Dreiebok. Her skal dreiebok, ja. Her skal gjøre. Så sa han der, for sånn boka. Nei. Så hit uten boka. Jeg greier for det, for sånn ting. Nå skal dere være her, sa vi. Og så bygde vi. Og så var det med den første brevet, bare... Ja, lukket alt det også, da, selvfølgelig, men... ikke for det. Det var første brevet. Ja, dere kan se videoen på hat.com. Køm, hat.com. Hat.com, er det større. Ja. Men i hvert fall, den er helt kjøttet som skjedde i gang igjen. Den er veldig takk, da. Er det akkurat på sko? Hva som finner litt og blod? Som det etter litt på? Hva som kommer litt og havet på? Med en rette av det vi var til studio ned. Da står vi spilling av 4-3. Sånne trauma du mor.
was young. Everybody understand why he goes to war. For his kind of feeling on. Because he has been the lazy boy. He's giving the road, can't get no cash. When he wasn't needing an old man. And the refrigerator is filled with fish. Maybe we should pick up the phone. The number's located in every bar in town. Folk is kind of cynical. It's because he has been a lazy boy. He's getting too broke and get no cash. When he wants to give me a no man. Jeg var litt sur på det, for det skjedde at han er mer kjent enn meg. Det gikk da bra. For da viste det seg at han pulet han også. Det var ikke meningen. Endelig. Ja, endelig, ja. Etter 12 år i Onaniens vold, så pulet han litt inn igjen. Men han gjør det ikke. Sangen som vi har skrevet i hat som handler om politikk. Det er så dumt altså. Unnskyld. Sorry. Det er politisk som er igjen på seg. Det var tur. Men vi er sikre på at det alle vil fri fra frid. Ikke på Stina og Israel. Enkle gang når jeg sett for meg selv. Helt alene uten folk rundt meg. I kroken med bag i hjørnet. Så går det opp til meg. Og da jeg ganske alene her i verden. Men det jo ikke rart, for jeg sitter nå her alene. For å nå bli politisk korrekt, så må det vel ha gått om. For det
som har gått hjem. De jo ikke slik til å snakke dem. Flere av oss som har gått hjem. Det jo kjedelig å være her I kveld. Men vi har, det her handler om Magne Breivik. Du har fortsatt tannhjøret på hold, kjære. Det skal jeg rive til deg nå hvis ikke du kommer med to tyrkere. At, hvor skit! 12 tyrkere, var ikke? Ja, det var 12, ja. Rocker off, man. 12 tyrkere. To kvar! Kom igjen, da. Frem med tyrkeren. Det blir ikke en låt heller for to tyrkere. To! Men vi skal gi oss ennå. Vi har en par tre sanger til. For å glede dere I kveld, og det bare gleder, kjære. Nei. Vi har en sang som heter for Kjøft meg blakk, og det handler vel om det nå, tenker jeg, når Magne kommer med den drammen der. For da koster det peng, sikkert. Det typisk det. Du får ikke noe gratis. Kjell Erik heter han. Han også kalt Ole Bobo, ja. Kan jeg gå tis nå? Nei, det tar ikke så lang tid, så. Det veldig kort. Han var glad I sex.
Ja, ja, men han var spesiell glad av sex. En spesiell måte, ja, det som var artig med henne var at han laget melodi på sangen der. Og sangen etterfør, han visste ikke at vi vet skal han best. Men, nei, for at han skrev i et blad, så skrev han at... Hvordan blad var det, ja? Ja, Porteblad. Ja, Porteblad. Kommer det beskjed fra barn? Bob Kåre Henriksen gift. Skal gifte seg, ja. Det kan jo være Knut Viggo. Ja. Trond Viggo. Simon Collier. Ja, det får ta når han kommer hjem med kjæringa, altså. Ja, det får han ikke. Og så... artig, artig at du sa. Og så... det var datta ut, da. Kjella. Kjella og Porneblad. Ja, Porneblad, Kjella. Kjella hadde et Porneblad, der skrev at... søker dame mellom 20-30 år... 16-30 år, ja. 16-40 år, ja. Shit, man. Jeg så ikke det. Jeg har ikke sett det, altså. Lik meg. 16. Da har jeg sett det. 16-60. 16-60. Søker dame mellom 16-60. 70. Også, det bra, det. Også, det trivelig at folk møtes, men... Ja, men, du har ledning, kanskje. Nei, du har ledning. Og det bare å slappe av, det er Dar som bestemmer. Ja, det så ikke jeg som bestemmer. Jeg må ikke ha bestemmer! Det så bra. Det pornobladet som jeg kjenner hadde... ...blomt. Til Pimmen, som han heter. Per Jørgen Mortensen. Hysj, hvorfor bråker du sånn nå? Det fant vi igjen hjem til Per Jørgen Mortensen. En ferdig utfylt annonse. Med underskrivet, og det er meg! Og der sto jeg da... Ja, litt spesielt synes vi, da. For vi har jo et sånn sexliv som dere er. Ikke alle, da. Nei, ikke riktig alle. Altså, tydeligvis hatt bandet sånn sexliv før, da. Men... Nå riste han det problemet, men der sto det at søker damer fra 16 til 60 år. Helst litt lubben. Der fikk du ut. Nei, der kommer du inn forresten. Ja, men... det var damer. Der får du bort igjen. Ok? Ja, men altså, krona på verket da. Det at... det blir jo... det blir jo sagt. Har du krem? Kjøttkrem da, eller? Han har jo fått. Har du kjøttkrem? Ja, men poenget her da, altså... Har du? Må du ordne... Nei, nei, altså, ja, jeg må... Natten Dar får fortsette. Ja, han rever en stress, altså. Dar, stopp nå. Nei, det er snakk. Han har restet her i annonsen, da... Jeg tror sånn, Bodo! Ta med her da, se. Ja, poenget var at... plutselig så likte en bande med... La meg ha et... Pisseleker! Stod jeg da. Yes. Og så sagt, i en kort tid, så visste jo hele bandet, det er litt sant. Men ingen av oss ville si noe til en kjell da. Men han brosve. Han brosve der. Han måtte jo skrive en sang om det der. Ja, det måtte han. Og det beste som er at dere var favorittlåta til en kjell da i mange år. Mange år. Helt til en brosve måtte fortelle hva låta handler om. Så at Erik måtte å si at det handler aldri om han, ja. Ja, det gjorde han. Og hvorfor det handler om han, og ikke at du vet hvor ikke vi vet. Det var han bare. Ja, nå skal vi få høre om den låta her da. Jeg ble ikke så glad da. Gleder deg? Nei. Nei, jeg har ikke hørt det før jeg. Nei, du gleder deg å spenn. Ja, det er bra. Han visste ikke at vi vet hva han vet. Ja, nei, jeg tror jeg vet det nå. Nå er det ikke på gitar, da. Nå får vi ikke utvalget. Hvem er det som begynner, Jan? Det er du. Det er meg.
Nei, er det? Er du? Er det? Du? Alene? Ja, hva for det? Nå? Jeg skal bare... Nei, men det går så fort, altså. Det er så vanskelig for å praktere, det rekker ikke å gå over seg. Plassen tar jeg, vet du. Da må du klappe, ja. Ja, klapp, ass. Så må jeg synges på refrenget. Oi, kan den sangen? Det er bare skru opp gitteren, for dette er vanskelig, altså. Vanskelig, ja. Han er vanskelig, ja. Er du klar? Ja. Jeg kommer ikke til å klare det, men du klarer det. Ingen som vil ha noe til bare gør. Han grep meg til å skite om og gir ikke om oss. Så lager en bakkelopp, da tror du man måtte seg. Dem gjør ikke, dem vil jeg ikke ha det på. Hva skal han gjøre, jeg prøver det så. For da gikk vi av den i det. Hvis vi ikke at livet skal ha en best i det. Hvis vi ikke at livet skal ha en best. Gitarren driver skal ha en best. Best i kjatt driver skal ha en best. Og det alle er en pein. Vet ikke hva vi gjør. Ingen som vil ta noe til bare gør. Har det feit å si noe så gir ikke plask seg. Lager en bakkelopp, da tror de måtte seg. Den er ikke, den vil jeg ikke ha det på. Hva skal han gjøre, han prøver det så. Best i kjatt, vi best skal ha det best. Best i kjatt, vi best skal ha det best. Best i kjatt, vi best skal ha det best. Best i kjatt, vi best skal ha det best. Best in the best harvest. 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 Dans!
på en tromma. Ja, vi tar den da. Våkna opp der om morgenen. Roald kommer også og blir våknet. Alt er på det, ja. Viktig å kvisse litt om. Ja. Ja, ja, disse vaskene er jo bra. Du har så ren, du har så ren urin, du, Robert. Helt på illeportene som har så ren urin, da. Skal ta den urin, prøv. Hvorfor er det da, Blas? Ja, alle har hørt det sangen her før nå, da. Men jeg skal ta den da, da. Våkne opp da. Ja. Ja! Er du her inne? Det skal du se. Makebull. Så måtte han dø. Nei, det kakebull. Kakebull er skatt. Han spør en kakebull. Litt fort. Du ikke demokrati. Jeg kan si det. Det kommer etterpå deg. Knapp kakebull, men... Knapp kakebull. Livsfarlig! Livsfarlig!
Det var fan i råta, nå jeg snart ferdig, og så skal jeg gå her om gang. Rødspakker da. Hvor var det ikke spennende da? Hæ? Var det ikke spennende? Nei. Jeg prøver i den, ja. Jeg har gjort det. Ok, alt i tvil, lager du ribbyen. Om ursi som jeg en ting måte vi gjør da opp i snart jeg sitter og kløser et lass i og kløser og i jumpa spanner tuba med snappen sin og hører mig på oppa hey! Skal det mulig for å ta ferdig til dyrt uten at stående at jeg går en skit skal det mulig Jeg har lov å spørske til at medier var i dag. Trøndelagvisa står og gjorde seg til. Hvorfor? La
masa hele kvelden. Ja, ja, få komme inn, få komme inn, få komme inn. Ja, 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 hvis du må så. Husman Kenneth, han god på joypen, han holdt samme. Bra hverdag. Ja. Første gangen er Nordland. Han fire fjerde enn samme faktisk. Derfor har han låt i seks. Første gangen er Nordom Røra-tunnel, da. Det er 6-8, eller? Nei, det var en gang før, ja. Ja, 3-4. 6-8, eller kanskje rett her. Vi er kommet igjen! Rumpen! Jeg er eneste fanet som har kvittet slik som en lang. Jag känner med mig, mina spår. Våra dagar, tills
Sorry. Vi glemte en sang. Vi gjør det. En sang. Det er favoritten til Anita Sykshås, selvfølgelig. Det er en glad morsom, men vi må spalle av. Fede, fede! Russene, han har jo hørt meg! Nå har jeg ikke taksen her, da. Så blir han sløg i nordøkken, da. Stans! Det er donasjon av slips og øvrig bekledning nå. Lars... Du ser du slips! Ja, dyrt da! Jeg viser min respekt for dere for å kle av meg. Jeg stiller meg. Vi tar av oss klærne for dere for å vise vår respekt. For at dere stiller en mann eller to. Ja, det tjokt han ikke flere dog. Hva tror ikke jeg? Hvis det jeg kan gjøre, så kan en annen gjøre, for han går på NAV. NAV er ikke en kjimse. NAV er et kjempestort firma. En av landets største firma. Og han er en jobb i NAV. Nei, jeg tror du må da jobbe. Thomas Nåka! Vennfeste basis! Jobber en av Norges største filmer. Applaus til Arn! Ja, vær så godt! Da får vi ikke noe ferie, men jeg er faen min! Ja, han er vaffen! Stort firma! Bra kross! Stakkars! Hvorfor ser jeg hva tjoke? Stakkars Arnene som må jobbe! Jeg var ikke menneske, jeg var ordskyldig for at jeg sa tjoke! Unnskyld for at du tok deg sånn. Og unnskyld for så også. Unnskyld for farlig. Skal jeg ta meg bare over da? Unnskyld for farlig. Er du klar for Russland eller bare? Må få noen ansanger på stikken da, ja! Djevel vakke sushis der. Jeg så du satt en bord på stranda. Med øksiene her. Egen, Alita, Roger, Jamil, Inge, Ishi,
men de strømmer dras. Du har stressa før du må på dass og tømme din las. Du har det tvilsomt i drivet og ferdig med vann er skummet fra brivet. Du sa du har ditt jobbet år. This is hanging.